Nå skal jeg ta en liten prank på Nikolai, som kommer snart. Han har aldri vært her før, så han vet ikke at... Dette her er en sovesofa, så hun får bare vente og se. Kom inn! Hallo! Hvordan kommer du deg opp? Jeg ble kjørt. Ah, ja, nice. Så da. Du, sjekk her da. Jeg fant det ikke. Du må sjekke dette der. What the fuck? Altså, det er den som skal skremme meg.